Hei og velkommen til webinar om plast- og giftfri barnehager. Jeg har hatt litt tekniske problemer i oppstarten her, men nå tror jeg vi er i gang. Mitt navn er Janne Gilgren, og jeg er prosjektleder på Miljøvennlig hverdag i Naturvernforbundet. Plast- og giftfri barnehager er et prosjekt som vi har jobbet med siden 2018. Men Naturvernforbundet har jobbet med plast- og miljøgifter mye lenger. Naturvernforbundet ble grunnlagt i 1914 og er Norges eldste og største natur- og miljøvernorganisasjon. Vi har mer enn 35 000 medlemmer og øker stadig. Vi har en leder som heter Silje Ask Lundberg og jobber med et bredt spekter av saker. Både klassisk naturvern, klima, energi, samferdsel og miljøvennlig forbruk, som dette prosjektet her ligger innunder. Vi er en landsdekkende og demokratisk organisasjon, og har mer enn 90 fylkes- og lokallag spredt rundt i hele landet. Det er en av våre aller største styrker, det er at vi er til stede der hvor det skjer, og kan følge opp de lokale sakene dine. Vi har tre arbeidsmetoder som vi jobber etter. Vi jobber med politisk påvirkning, hvordan vi skriver brev til politikere, direktorater, for å fortelle dem om innsikter som vi har. Og så jobber vi gjennom media, på internett, Twitter, sosiale medier som Facebook, for å spre informasjon. Og så jobber vi med forbrukerinformasjon til medlemmer og omverden. Og det er der dere kommer inn i bildet nå. Så hvorfor har vi valgt å jobbe med plast- og giftfri barnehager? Det er fordi at plast- og miljøgifter de brytes ikke ned i kroppen vår. De blir liggende lenge, både i kroppen, i nærmiljøet og i naturen. Og særlig så finnes det miljøgifter i gamle plastprodukter. Og det er den tingen som blir tilsatt plasten for å gi de egenskapene som vi søker. Det kan være alt fra at den skal bli gjennomsiktig, myk, ekstra tålig, ulike farger. Og så finnes det også miljøgifter i andre forbrukerprodukter. Noe av det vi har mest rundt oss i hverdagen er faktisk støv fra bygg og interiør. De binder miljøgifter og mikroplast som kommer ut av produktene vi har rundt oss, både inne og ute. Så det er også en viktig kilde. Men det som er aller viktigst, det er at barn er ekstra sårbare for påvirkning fra miljøgifter. Fordi barn de har mindre kroppsmasse enn oss voksne. Så en måte å løse det på er å særlig bruke produkter rettet mot barn for barn. Fordi verdiene og mengden av miljøgifter rundt oss, de er ofte tilrettelagt for voksne kropper. Og vi har større kropp å fordele det på. Så skal dere få lære enda mer om miljøgifter nå straks. Så skal min kollega, som er fagrådgiver i Naturvernforbundet, prate om miljøgifter. Ja, hei. Per Erik heter jeg. Jeg har jobbet med miljøgifter og forurensning for Naturvernforbundet og Natur og Ungdom i ganske mange år. Som giftjeger, pleier jeg å si. Jakter opp hvor det finnes miljøfarlige stoffer i produkter, som vi bør være forsiktige med. Og det er jo sånn at i vår moderne hverdag så er det veldig mange forskjellige kjemiske forbindelser som vi omgir oss med, og mange av de er jo menneskeskapte. Men så er det egentlig bare noen få som er så skumle at vi ikke bør bruke de. Så jeg tenkte å snakke litt om det. I det prosjektet her, som begynte inspirert fra Svenske Naturskyddsforeningen, som har jobbet mye med barnehager og skoler, og prøver å få en giftfri hverdag, så har vi tatt feltbesøk i en del barnehager og skoler i Norge, og vi skal fortelle litt om hva vi har funnet der. Ja, som nevnt så er det mange kjemiske stoffer i hverdagen vår. Det er lett å bli litt bekymret, men det hjelper oss når vi skal prioritere innsatsen vår, at det er, altså, som sagt, det er egentlig bare noen dusin
virkelig farlige forbindelser. Og vi har jo gjort oss noen historiske lærepenger. At det er noen syntetiske kjemikalier, sånn som DDT har. Det ble jo sprøytet ut på strender og på planteskoler også i Norge. Og det har da en av disse første miljøgiftegenskapene, som er det at det brytes ikke lett ned i naturen. Vi har også mer moderne skrekkeksempler på miljøgifter, for eksempel impregnering brukt i både bilinteriør og tekstiler, sånn som her i allværsklær, også for barn, som viste seg å være veldig miljøfarlige og nesten ikke brytet ned i det hele tatt. Og det er klart at når kjemiske stoffer som vi bruker i hverdagen vår, for eksempel da som klesimpregnering, kan finnes igjen noen tiår etterpå på Nordpolen i måker for eksempel, så har vi oppskriften på et problem. Særlig hvis disse stoffene da har noen skadelige effekter i tillegg. Så altså, det er liksom tre kjennetegn på en miljøgift, og nummer én det er persistens, det at det brytes langsomt ned. Vi kjenner jo dette fra radioaktive forbindelser, sant? Halveringstid, som kan være 100 år eller 1000 år, og noen av de kjemiske miljøgiftene vi snakker om, de har faktisk halveringstid på opp i 1000 år. Og så er det det at disse farligste stoffene, de har den egenskapen at de tas opp i organismer og bindes i vevet vårt, for eksempel i fett eller proteiner. Og det betyr også, litt enkelt sagt, at vi kan ikke for eksempel tisse det ut eller få det ut av kroppen på andre måter. Så det vil lagre seg opp over tid mer og mer og mer, akkurat plasser i kroppen hvor vi ikke ønsker det, for eksempel i lever eller i hjernen til og med, og nervesystemet. Og da, ikke sant, har du et stoff som er persistent, lite nedbrytbart, bioakkumulerende, tas opp i kroppen, og i tillegg har giftvirkninger, og det er gjerne snikende giftvirkninger. Det er ikke sånn at du merker dem en gang, men over tid. Jeg skal fortelle litt om de giftvirkningene. Da har du en miljøgift. Så PBT, det er de der reglene for de farligste stoffene. Internasjonalt er de også kjent som POPs, persistente organiske pollutants. Og så må jeg snakke litt om skadevirkninger. Det er ikke så hyggelig. Jeg skal ikke vise så mange stygge bilder. Men dette med hva som skjer under utviklingen av, kan du si, nye små individer, enten det er mennesker eller dyr, det er kanskje det som bekymrer oss mest i forhold til miljøgifter. Og derfor tenker vi også på barn. Noen typiske helseeffekter, da, enten det er på mennesker eller dyr, av kjente miljøgifter, som PCB eller bromerte flammehemmere, eller klorparafiner, eller fluorerte forbindelser, det ser man i denne tabellen. Dette er hentet fra etablert forskning, hvor man har dokumentert i lab og i felt, for eksempel effekter på reproduksjon, på nervesystem, på immunforsvar, på stoffskifte, eller at disse stoffene er kreftfremkallende. Og som sagt, det er ikke akutte virkninger ofte, det er sånn som kommer snikende over tid. Noen av disse stoffene har til og med effekter på andre, tredje generasjon, altså barnebarna, den som først har vært utsatt for stoffet, er den som kan få problemer. Så dette må vi ta på alvor, og i vår hverdag hvor det brukes, altså vi lever i en ganske sånn kunstig hverdag, spesielt i bymiljøene, og innendørs i Norden er vi mye inne utsatt for syntetiske byggematerialer, og det som måtte lekke fra de. Folkehelseinstituttet i Norge, de sier at det er grunn til å være obs på hvilke stoffer vi utsetter oss selv og barna våre for. Det er ikke bare naturvernere som sier det. Barn eksponeres for mange miljøgifter, noe gjennom maten og noe gjennom inneluft. For eksempel har det tatt prøver av sånne hybelkaniner, som støvdotter, og der er det miljøgifter. Plast er en verstingprodukt i forhold til miljøgifter, som Janne fortalte, fordi det er en del stoffer som tilsettes. Plast er jo, som vi vet, for eksempel ganske brennbart, så det er veldig fristende når du er produsent å tilsette ganske mye kjemikalier som gjør det da ikke brennbart. Men de stoffene er gjerne lite nedbrytbare og problemstoffer samtidig. Ja. Altså, litt om dette med miljøgifter og plast og i innehverdagen vår. For eksempel da hjemme eller i en skole eller barnehage. Vi bruker jo flere år av livet vårt inne i skole og barnehage, ikke sant?
Det är klart att det betyder lite vad slags kemiska stoffer vi är utsatt för. Det forskarna har skönt i det sista, det är att först så snackade man mycket om utläckning av miljögifter till inneluft för exempel. Man vet ofta att det kan vara liksom tätt luft inne i offentliga bygg. Man prövar att få bättre lufting. Men alltså var kommer dessa stoffen liksom in i inneluften? Men se på dessa två mikroskopbilderna här. Det till vänster, det är vanlig optisk mikroskop av en stövdott, en hybelkanin. Men det till höger, eller det blå bildet, det visar det samma stövet, men där är det skannat för miljögifter som heter bromerade flamhämmare. Och då ser man att det är en av partiklarna speciellt som har massa bromerade flamhämmare som är en miljögift. Och detta är nog gärna en plastpartikel från elektronik för exempel. Och det är så att kanske 10-20-30% av innestövet vårt är små plastbitar, alltså mikroplast, och ofta med miljögifter. Några exempel, fler exempel från innemiljöet på sammanhängen mellan plast och miljögifter är för exempel drickeflaskor. Det har varit flera saker i media. Kan man söka på bisfenol så finner man ut att Förbrukerrådet har testat och funnit miljögifter i ting som säljs i Norge idag. Så ska det ju inte vara. Möbelstoffer är berykta, speciellt i offentliga bygg där det gärna må vara flammehemmet. Elektronik är ju sån som de flesta vet nu att allt av mobiltelefoner och ledningar och PC:er och TV:er det ska levereras som farligt avfall när det är färdigbrukt. Men det betyder också att det innehåller så pass farliga stoffer att du vill helst inte ha mycket av det stövet i inneluften din. Gamla plastleker ska Janne snacka lite mer om, för det är ju en av de produktgrupperna vi har sett i många gamla barnhager. Men här är det en slags avvägning mellan det att genbruka ting och det att få miljögifter, gamla miljögifter som idag är förbjudet ut av cirkulation. Gamla linoleums gulvbelägg är också berykta för eftalater och utläckning till inneluft. Det var bara några exempel. Och så är det ju så när det gäller dyr och effekter av plast och miljögifter så har man ganska mycket dokumentation, sant? Alla skönner att ha magen full av plast när du är en albatross, det är inte så bra. När du ser på människor så är det lite vanskligare att forska fram väldigt tydliga resultat. Man har nu funnit mikroplast inne i, kan du säga, både dyr och människor. Men vad det betyder för oss att vi har denna mikroplasten i oss, det vet vi väldigt lite om ännu. Och jag tänkte bara att nämna en väldigt uppenbar risiko. Och det är ju detta med att lungorna våra är ju en av våra största överflater och vi känner till problematik med asbest för exempel. Om du pustar in asbest så är inte det så bra för lungorna för det lägger sig där och blir inte borta lätt. Detta är rätt och slett mikroskopbilder av människor med lungkräft och man ser att de har funnit plastfibrer djupt nere i lungvävet. Detta är ett amerikanskt studie för några år tillbaka och jag tror vi dessvärre kommer att få se mer av denna typ lite bekymringsfulla fund framöver. Så i barnhagen då. Janne ska nu gå över till att snacka om konkreta produkter och ting man kan göra. Jag ville bara nämna en sak som står i Dagbladet akkurat idag tillfälligtvis publicerat en undersökelse som Naturvernförbundet och Förbrukerrådet och NILU har samarbetat om i våres. Vi har rätt och slett gått på utelekeplatser som är plastbelagt, tagit och skrapat upp lite av det här grapset som ligger där av från dessa stötdämpande mattorna. Så har vi fått analyserat och det var känt från för att detta är ju delvis lagd av gamla bildäck så det innehåller en del miljögifter, men vi har också funnit av nya miljögifter som inte var känt från för och det kan man alltså läsa om i Dagbladet idag. Då är det över till Janne för mer konkreta råd om barnhagevärdagen. Ja, så vad ska man göra då när man nu har fått ett lite sån crashkurs i både hur farligt det är och hur mycket det är man omger sig med? Hur ska vi förhålla oss till detta och hur kan vi säkra att de mest sårbara av oss exponeras för onödiga ting. Det är det jag ska fortälla dere lite om nu. Leker och material är en väldigt stor andel av i barnhagen och i vardagen runt oss. Och det är någon enkla grepp man kan göra som reducerar betraktligt.
Rydd vekk leker som ikke egentlig laget for barn. Nå har dere på en måte fått høre om hva som i leker, og hva som i tingene rundt oss, og hvordan de produktene som laget for barn tilrettelagt for barn i forhold til hva de har inni seg. Så ting som egentlig ikke ment å være leker, egentlig ikke nødvendigvis lønnsomt å ha som leker. Finns det selvfølgelig ting barn kan leke med som ikke farlige også. Men for eksempel tastaturer, gamle mobiler, særlig en del elektroniske produkter, ikke laget for barn. De inneholder tungmetaller, og de har deler som kan løsne også, men de mye bedre egnet å returneres til resirkulering. Så vil barna tidsnok få både egen mobil og eget tastatur. En plankebit fungerer vel så bra som leketelefon som en gammel telefon. Og vi anbefaler også å plukke vekk de plastlekene som produsert før 2007. Nå det jo sånn at de fleste av oss kanskje ikke vet hvilke leker som produsert før og etter 2007, så en tommeltingregel kan være at det klissete eller lukter kjemisk, typisk badeender eller sånn skumdinosaurer, gamle skumkosedyr med skumgummi som stikker litt ut. Ja. Der det mye, mye miljøgifter som man ikke ønsker at barna skal leke med, og særlig de minste barna som putter mye i munnen. Vi anbefaler også å redusere mengden med elektroniske leker. I hvert fall de som ødelagt bør ryddes vekk. Barn leker ganske hardt, og ting som ødelagt får også særlig gjerne ting som blir synlig av ledninger og elektroniske ting som ikke noe særlig bra for barn. På møbler og inventar det jo noe vi omgir oss med alle sammen hele tiden, overalt rundt oss. Og der det lett også å tenke at nytt bra og safe. Men særlig tekstiler satt inn med mye kjemikalier under produksjon. Både etterbehandlinger, kjemiske stoffer for at de skal tåle transport, ting som sitter igjen fra produksjonen. Så vask gjerne alle tekstiler, særlig nye og jevnlig også gamle, da, men særlig de nye. Vask alt før man tar det i bruk. Og kjøper man nye møbler eller puter og tepper og alt sånt, la det lufte før man tar det i bruk. Det gjelder selvfølgelig også madrasser og alt sånt. Noe vi også har mye av i barnehager stellematter, og en del gulvmatter har vi sett når vi har vært ute og besøkt barnehager. Og de ligger særlig i de barnehagene som ikke bygd som barnehage, hvor det ganske gulvkaldt, så har man lagt sånne litt alle yogamatter, eller sånn tynne tjukkasmatter på gulvene. Og hvis de produsert før 2007, så anbefaler vi å skifte de ut. Også skumgummi, som inneholder en flammehemmende middel, særlig hvis det da trekken ødelagt, hvis det liksom hull i trekken eller noe, så vil det hver gang man da setter seg på det skumgummi, så vil det på en måte brute ut en del miljøgifter da. Så på møbler, altså la de vask nye tekstiler, kosedyr, utkledningstøy, alt som nytt. La nye møbler lufte, og bytte ut stellematter og gulvmatter med myk plast og skumgummi som gammel. Det på en måte klue på møbler. Og så det kjøkkenet. Der det mye, mye å ta tak i, så der må man velge litt. Dette varierer jo også veldig fra barnehage til barnehage. Om man lager mat, eller om barna har med egen mat, eller om man får mat levert, og så videre. Men hvis vi tar utgangspunkt i at det er laget litt mat i barnehagen, så finnes det også en del matlagingsverktøy. Vi anbefaler sterkt å velge mat pakket i pappemballasje og ikke hermetikk. Inni hermetikk så det et sånt tynt silikontrekk, som består av en del BPA, som en miljøgift. Det godkjente mengder, men
totalt sett så har man sett at hvis folk spiser veldig, veldig mye hermetikk, så får det i seg mye, mye miljøgifter. Og i og med at vi nå har såpass mye som pakket i papp, så foreslår vi å heller velg mat pakket i papp. Og selvfølgelig også økologisk mat. Da er det også mindre miljøgifter i maten, ikke sant? Det er mindre sprøyta. En annen ting som er på de fleste kjøkken er jo kjøkkenredskaper, hva man lager mat med. Man rører og steker og bruker man da som plastredskaper, særlig hvis det er svart plast, så anbefaler vi å bytte ut de med tre eller metall. Og når jeg begynte på dette prosjektet, så innså jeg at vi hadde veldig mye i plast hjemme, og jeg ble litt stresset over at jeg måtte kjøpe alt nytt, for det ønsker man jo selvfølgelig heller ikke. Men det jeg fant ut var at jeg hadde jo tresleiver og metallsleiver, de lå jo bare nederst i skuffen. Og det er veldig få man egentlig trenger. Så velg vekk de med plast, eventuelt bruk de ved ytterste nødsfall, altså til pannekakestekingen, som er veldig vanskelig å snu pannekaker med trespader, men det går. Så kan man spare det til det. For de fleste av oss har sett sånne svarte stekespader med bobler foran, så det sier noe om at ja, den er laget for å stekes med, men den tåler det egentlig ikke allikevel. På stekepanner så anbefaler vi også å ikke velge teflon og bytte de ut ved neste utskiftning, og velg heller en som er i keramikk eller støpjern. Støpjern er ganske tungt, men holder jo uendelig. Keramikk er ganske nytt på markedet, og de keramiske pannene er superrett i pannekakespeking. Paradoxet er jo liksom økologiske pannekaker i en teflonpanne med plaststekspade. Da er man litt sånn, hva er det jeg egentlig holder på med? Og flergangsservis anbefaler vi. Porselen eller rustfritt stål. Det er lite engangs i barnehagen har vi sett. Servis er nesten bare på foreldrekvelder. Men da kan man jo heller oppfordre foreldrene til å ta med eget hvis barnehagen ikke har porselen nok til alle. På uteområder så har jo Naturvernforbundet gjort en formidabel innsats de siste månedene. Og som Per Erik nevnte da, så er det en stor sak ute i Dagbladet i dag, så det er jo ekstra spennende. På uteområdene så er vi opptatt av at man skal ivareta det som heter arealnormen. Det er 30 kvadratmeter per barn på skolealder og 25 i barnehagen. For det som skjer når man ivaretar arealnormen er at man også får mindre slitasje på området, og dermed så trenger man å ha mindre kunstig uteområder. Man kan ha mer sand og gress og grus og mindre plast. For det blir mindre slitasje på alt når du har god nok plass. Steder hvor arealnormen er veket fra, så blir det veldig lite natur i uteområdene. Og paradokset er at dette skjer i veldig stor grad i tettbebygde strøk, i byene, hvor man må erstatte veldig mye av det naturlige uteområdet med, i veldig mange tilfeller, plast. Fordi det blir mindre slitasje. Og det man også da fjerner fra barna er både pinner og biller og mark og søle. Men alle disse tingene bidrar til veldig mye taktil og motorisk utvikling hos barn. Altså de trenger røtter og muligheter til å røre seg. Og selv om man har en turdag eller har kanskje fått dispensasjon på mindre uteområde fordi man har nærområder man kan bruke, så er det veldig lite tid i forhold til den tiden de bruker på uteområdet. Så ivareta arealnormen og husk at natur er kjempeviktig. Og dette med falldekker av plast er på en måte det vi er mest bekymret for, siden vi nå har funnet en del materialer og en del kjemiske stoffer i plast da, som ikke er ønskelig at barna våre skal leke på, og som vi vet litt for lite om hvordan påvirker dem. Det finnes mange måter å komme utenom dette på. Så der er det bare å følge med på det vi gjør, og så kommer vi med mer om dette fremover. Avfall, rengjøring og kildesortering er også kjempeviktig i barnehagene, og det er kanskje der vi har de største og enkleste plastreduksjonstiltakene.
Vi oppfordrer veldig til å unngå bleieposer på hver bleie. Og der har vi fått litt spørsmål sånn, ja, men skal vi ikke bruke bleieposer i bøtta liksom? Jo, selvfølgelig skal man ha det i bleiebøtta, men man trenger ikke å ta det rundt hver enkelt bleie. Det skaper helt vanvittig store mengder med plast. Så oppfordrer vi til å fjerne blåsokkene. Vi mener jo at et godt skohorn erstatter blåsokker lett, og at vi foreldre får ta oss den tiden til å ta oss på beina. At den der med blåsokker har spredt seg som en farsott i samfunnet, og er en utrolig enkel kost å kutte da. Har man fjernet blåsokken i barnehagen, så er man allerede på god vei til å redusere plasten. Innfør skiftetøynett. I stedet for disse engangsplastposene til skiftetøy, det er jo veldig mye klær som kommer hjem fra barnehagen, både våte og sandete og grusete, og ha et skiftetøynett. Og det er ikke sånn at barnehagen må kjøpe inn to skiftetøynett til hvert barn, for de fleste av oss har en hel arsenal av skiftetøynett hjemme. Så er man heller bekymret for at ikke man får liksom det barnehagenettet tilbake i barnehagen, ta og gjør noe gøy ut av det og lag potettrykk eller strykemerker eller skriv med spritus på nettet eller ja, innfør skiftetøynettet. Så oppfordrer vi til å rengjøre med vann og mikrofiberkluter. Det er for å redusere mengden kjemikalier i rengjøringen, og mikrofiberkluter erstatter behovet for kjemikalier i veldig mange tilfeller. Sprayflasker er også en versting, for det som skjer når man sprayer er at det blir liggende veldig lenge i luften, disse dråpene, og i tillegg så går det rett inn i luftveiene på renholdspersonalet. Og en del barnehager har rengjøring på dagtid, fordi det er rimeligere enn å ha rengjøring på kvelden. Så dermed vil det også bli værende i rommet når barna leker. Og så oppfordrer vi til å redusere mengden hansker som brukes. Det er jo noe vi har lært gjennom denne COVID-19-situasjonen, er at en god håndvask erstatter også hanskebehovet i veldig mange tilfeller. Så ikke undervurder det å kunne vaske hender godt. Men må man ha hansker, så velg hansker i et produkt som heter nitril. Altså ikke vinyl eller latex, men velg nitril. Mye bedre. Det var de tipsene vi tenkte å gå gjennom her, men hvis dere har noen spørsmål, så får dere kjempegjerne skrive de i kommentarfeltet, så skal vi svare på de fortløpende etter hvert. Og har dere noen spørsmål, eller lurer på noe mer om prosjektet, eller så har vi et veiledningshefte som ligger og kan lastes ned på naturvernforbundet.no/prestfribarnehage. Vi kommer også til å dele en lenke i feeden hvor man kan melde seg på å bli plast- og giftfri barnehage, skole eller SFO. Da tar vi kontakt med dere i etterkant. Har du det? Ja, så flott. Ja, vi har fått et spørsmål om naturlig myke falldekker kontra plast, da, og hvordan det er i forhold til universell utforming. Plastdekker er jo det som svarer til de høyeste fallhøydene. Og er det høyder over 2 meter, så er det plast som svarer best på det. Men sand er også godkjent, og bark og gress, men da må man ha litt lavere høyder. Vi mener jo at det er viktigere å heller redusere høydene på lekeapparatene og bruke mer naturlig miljø på lekeplasser, sånn at man ikke trenger disse plastdekkene. Det er en litt sånn, for å spare plass, så har man bygd veldig høye lekeapparater som kan ta veldig mange barn, og at man heller burde tilrettelegge uteområdet mer, sånn at man kan bruke de mer naturlig falldekkende. Hvis man har en skli i en skråning, så vil det jo ikke være behov for falldekke rundt sklia, for eksempel. Da. Det finnes en del sånn lekeapparatinstallasjoner som man kan ha uten at det blir så høye høyder. Da kan man bruke gress og sand og bark og alle disse gamle. Det er nok mange som har valgt plastdekke fordi man har tenkt at det har vært til dels vedlikeholdsfritt. Litt dyrere investering, men at
holder lenger. Det man ikke da ofte har tenkt på at falldekkene skal renses, helst årlig, og at det ganske få firmaer som gjør dette. Og i tillegg at det kommer en ganske stor kostnad når man skal gjøre seg av med falldekket. Fordi falldekket, i hvert fall ifølge våre undersøkelser, så bør det håndteres som farlig avfall. Da er det en ganske stor kostnad å kvitte seg med det, og falldekket har ikke uendelig levetid. Det har gjennomsnittlig levetid på 10-15 år. Ja, flere spørsmål. Ja. Den kanskje du vil svare på? Eller skal jeg svare på? Ja, du vet. Det er at i vinyl så er det ftalater. Kan fort være, det er ikke alle merker. Det kan fort være det. Og dermed så blir det til et sikrere valg. Da. Ftalater er jo noe som påvirker hormonproduksjonen. For allergikere. Latex bidrar jo ofte til å utvikle allergi, latexallergi. Sånn kontaktallergi som etter hvert veldig mange av oss har. Og det har heller, gjør heller ikke nitril. Ja. Ja, vi har ikke sett så direkte på silikonkjøkkenredskaper, men tenker at tre er jo veldig, veldig trygt. Tre er noe vi har hatt lenge, og det vet vi hva inneholder, og sammen med rustfritt stål. Så det er på en måte tryggere enn å bevege seg inn på alle disse plastalternativene, fordi vi ofte vet litt for lite om hva det vil gjøre på sikt. Eller som et teflon. Teflonpanne er i utgangspunktet kanskje ok, men med en gang det blir en ripe, så lekker det masse miljøgifter. Og det blir veldig fort riper, da. Så det viser noe av sårbarheten rundt produkter som på en måte har en veldig smal bruksperiode. Ja, om et spørsmål til, og så fikk jeg også beskjed om at man hører ikke hva som sies i bakgrunnen, og det er jo spørsmålene, så de bør vi si tydelig her. Men det kom et oppfølgingsspørsmål på det med falldekker, fordi hvordan er framkommeligheten for eksempel for rullestol på bark eller sand? Og det er jo helt riktig. Vi har hatt et seminar i våre sammen med Arkitektenes Landsforening, som jeg anbefaler, det ligger på nettsida vår. Der er det blant annet eksperter på universell utforming som snakker om dette. Og det beste rådet de har, det er jo å lage altså gangveier og framkomstveier til de forskjellige lekesonene, i tradisjonelle materialer som det kan, si, det kan være steinlegging eller asfalt gjerne, eller planker. Fordi disse gummiplastfalldekkene, de er det krav om bare der hvor det er, som Janne nevnte, høye fall fra høye lekeapparater. Og universell utforming handler ikke om at alt skal være flatt, det handler om at man alle skal ha like muligheter til å komme fram til de viktigste elementene. Det er på en måte i forhold til universell utforming, så er det krav om tilgang til lekeapparater på lik linje med de andre barna, men det er ikke et krav om å ha tilgang til alle lekeapparatene. Og disse store plastdekkene, de ivaretar krav om tilgang, men de ivaretar ikke krav om universell utforming for de som ikke sitter i rullestol. De ivaretar ikke kanskje krav for de som er synshemmede eller hørselshemmede, eller som opererer mye mer gjennom sanseinntrykk, da. Da er nærhet av natur og ulike overflater også en veldig vesentlig del. Da. Så det er på en måte falldempingen det gummidekkene ble utformet for å ivareta. Så har vi fått et spørsmål til. Mikrofiberkluter, finnes det et naturmateriale man kan bruke i stedet? Nei, ikke som... Ikke som jeg kjenner til som på stående fot. Vi får mye spørsmål om dette med mikrofiberkluter, fordi vi jo som organisasjon jobber mye mot plast. Så det at vi anbefaler mikrofiberkluter, som jo er laget av plastbaserte materialer, blir ofte litt misforstått. Der kan jeg jo egentlig vise til en av Norges fremste tekstilforskere, Ingunn Klepp. Hun har jo akkurat skrevet litt om dette. For det som er med mikrofiberkluter er at de har en helt annen type kvalitet enn en vanlig vaskeklut. En helt annen materialsammensetning, en helt annen binding og overflate.
Så de läcker inte mikrofiber på samma eller mikroplast på samma måte som vanlig polyester eller disse first price eller ikke, men altså disse billige tipakkene som man kan finne på supermarkedene da, i, det ikke mikrofiberkluter, da må du på en måte kjøpe så vidt jeg vet, så selges de liksom mer i sånn enkeltpakk, eller kanskje til barnehager og sånn stor innkjøp, så selges de i flere pakk da. Men det en helt annen type klut, så de lekker ikke mikroplast på samme måten. Jeg vet at det har kommet noe kluter etter hvert i andre plastmaterialer som bioplast da. For eksempel laget av mais, men det vil der på en måte dette naturfiberet påvirket og bearbeidet så mye og så hardt kjemisk at det blir et polymer da, som et plastprodukt på en måte, og for å få den fibersammensetningen så det, som gjør at det kan være klut, så det ikke nødvendigvis så mye bedre. Se om vi har fått noen flere spørsmål. Der vi. Ja. Det vi ikke har sagt jo dette med å se til miljømerkede produkter. Svanen jo et veldig trygt norsk og nordisk miljømerking som vi ofte går etter. Og også på en del andre produkter så dette med at det CE-merket. Som står særlig under leker har jeg selv lagt merke til det. Som at det godkjent innenfor EU da, og EUs regler og retningslinjer. Så det også et veldig trygt merking å se etter. Og hvis dere har flere spørsmål, så det bare å skrive de i kommentarfeltet. Og som sagt, så finnes det et stort veiledningshefte på dette, som man kan laste ned til barnehagen, med både tiltak og litt mer utfyllende informasjon, som ligger på naturvernforbundet.no/plastfri barnehage. Da gjenstår det bare å si tusen takk for oss. Og hvis dere vil gjøre litt til, så kan dere melde dere inn i Naturvernforbundet, for eksempel på Vipps til 13042. Tusen takk for oss.